Velkommen til oss fra UnoSat, Einar Bjørgo. Ja, hei alle sammen. Det er kjempehyggelig å få være her. Og må bare si jeg er utrolig imponert over den prestasjonen rett før meg med studentene, med traineene. Det var kjempespennende, og jeg har veldig lyst til å snakke med dere etterpå. Tusen takk til Geodata for muligheten til å presentere her i dag. Jeg jobber for en organisasjon som heter UNITAR. Det er en relativt liten FN-organisasjon, UN Institute for Training and Research. Vi holder til i Genève, hovedkontor der. UNOSAT, som er et program innad i UNITAR, det ble skipet i 2001. I utgangspunktet for å se om satellittbilder kunne være av interesse og kunne være nyttige i det hele tatt inn mot FN-systemet. Vi holder til på CERN i Genève. Vi begynte i 2 metallcontainere på en parkeringsplass. Der var vi i 3 år. Så ordentlig sånn startup-følelse, selv om det er en del av FN. Vi holder fortsatt til på CERN, og har den fordelen at vi kan dra nytte av CERNs fantastiske IT-infrastruktur. Vi er det eneste enheten innad i FN-systemet som spesialiserer oss på denne type arbeid, bruk av satellittbilder, og kapasitetsbygging og opplæring på bruk av satellittbilder, spesielt inn mot offentlig sektor i utviklingsland. I tillegg til å være i Genève, så har vi også kontor i Nairobi, på FN-campusen der. Vi har også kontor i Bangkok, og også nylig i FNs sekretariat sin innovasjonslab i New York. Vi har nå en generalsekretær, Guterres, som er utrolig interessert i teknologi. Så mye at folk rundt han er litt sånn redd, fordi at han leser bare bøker om artificial intelligence for tiden. Og det er kjempebra, for oss som da har jobbet med teknologi siden 2001 innad i systemet, endelig så er det nå stor interesse for dette. Og det er fra en mann som påstår at han har, og jeg tror han, alle National Geographic-magasinene hjemme i bokhylla si. Så endelig har vi en generalsekretær som virkelig forstår nytten av geodata og kart, så det er kjempespennende. Hva gjør vi på UNOSAT? Primært 2 ting. Satellittbildeanalyse. Vi har et team med analytikere som jobber veldig hardt på bruk av å ekstrahere informasjon fra satellittbilder. Det kan være i forbindelse med naturkatastrofer, det vi kaller human security, altså konfliktsituasjoner eller menneskerettigheter, og mer inn mot bærekraftsmålene og Agenda 2030. I tillegg, som jeg nevnte, så driver vi også opplæring og kapasitetsbygging ved bruk av den teknologien, spesielt i utviklingsland i Afrika og i Asia. Og så prøver vi å holde tritt med teknologien, med utviklingen av teknologi. Det er ikke alltid like lett, for det går kjempefort, og det kan jo det alt om, men derfor er det også veldig givende og spennende å være her i dag med et sånt publikum, og så mye ekspertise. Bare for å ta et lite steg tilbake og snakke litt om hvorfor satellittbildet viktig for FN, og den måten vi jobber på. Fordi at FN ofte har visse politiske bakgrunner. Det er ikke ofte vanskelige politiske prosesser. Og da objektiv informasjon, det vi kaller evidence-based information, det veldig, veldig viktig. Satellittbilder, de kan gi oss det. Og nettopp derfor så ser vi en økende interesse for bruk av satellittbilder, spesielt i forbindelse med naturkatastrofer, men også i konfliktsituasjoner. I tillegg kan vi få bilder over områder man ikke kan gå til. Hjelpepersonalet har som primæroppgave selvfølgelig å hjelpe lokalbefolkningen. Men hvis det har vært en naturkatastrofe, så vet man kanskje ikke hva som situasjonen i en landsby oppe i fjellene. Broen som fører over passet kanskje ødelagt av et jordskjelv. Veiene kanskje utilgjengelige på grunn av flom. Og man har ikke informasjon om hva det som skjer der langt oppe i en dal. Det kan satellittbildene gi oss. I tillegg kan vi få dette veldig raskt. Vi har jobbet mye med Kongsberg Satellite Services, med KSAT i Tromsø. Og jeg liker å si at vi har verdensrekord i å skape informasjon fra et satellittbilde som tatt over et område. I løpet av 3 timer etter at satellitten hadde passert, satellitten var lastet ned på nedlestasjonen i Tromsø. Vi analyserte den, lastet det ned på CERN,
og fikk analysen ut igjen i felt i løpet av 3 timer. Det drømmesituasjonen selvfølgelig, men bare for å si at det går an å gjøre ting raskt i dag. Det fortsatt ikke James Bond, men vi på vei. I tillegg så kan man også reise i tid, og det veldig viktig, for vi trenger å sammenligne situasjonen hvordan det var før, med hvordan det etter for eksempel en naturkatastrofe eller en konflikt. Eller man kan monitorere hva som skjer i løpet av en konflikt. Igjen over områder man ikke nødvendigvis har tilgang til. Som det vet, så det enormt mange applikasjoner. Det var også statssekretæren inn på i sitt innlegg. Vi har også beklageligvis hatt mange tilfeller der feltpersonalet har vært utsatt for ulykker, for rett og slett blitt drept i forbindelse med krigssituasjoner. Og hvis man kan bruke den teknologien til å bedre planlegge oppgavene ute i felt, så kan man tilbringe mindre tid i risikoområder. Det vil jeg si i denne sammenheng, det at satellittbildet vil selvfølgelig aldri ta vekk behovet for å ha god støtte ut i felt. Men det kan gjøre den jobben sikrere, mer effektivt og ha større impact for lokalbefolkningen som faktisk er utsatt for en naturkatastrofe eller konfliktsituasjoner. Og så er det også et koordineringsaspekt. Det er veldig viktig at alle vet hva det som er den reelle situasjonen ute i felt, og det kan den type satellittbildetolkning også bidra til, slik at vi får den samme situasjonen ut til alle på samme tid. Så kort oppsummert, når det gjelder UNOSAT, så gjør vi ca. 50% satellittbildeanalyse og 50% kapasitetsbygging, for vi ønsker jo nettopp at den teknologien her skal være tilgjengelig for utviklingsland og hva type situasjoner er det vi jobber mest med? Vel, det aller meste det er flomsituasjoner. Det er de som har størst impact, kan man si, på befolkningen rundt omkring i verden. Tørke har mye å si. Tropiske stormer har mye å si. Alt dette selvfølgelig, som du skjønner, har også linket opp mot klimaendringer. Og nettopp derfor er det så viktig at denne teknologien også spiller inn mot bærekraftsmålene. Litt statistikk. I fjor så var vi involvert i 24 store naturkatastrofer rundt omkring i verden. Vi jobber med satellittdata fra ulike leverandører. Så bare en liten video for hvordan dette virker. Hvis det er en katastrofe en plass i verden, så blir vi typisk kalt på direkte fra personalet på bakken. Det kan være myndigheter, det kan være FN-kollegaer ute i landene. De ringer oss, vi har 24 timers vakttelefon, og vi tar da det steget og programmerer satellittene ved hjelp av ulike mekanismer over områdene som har blitt utsatt for eksempel en flom, eller et jordskred, eller et jordskjelv. Vi laster ned dataene på CERN, det går kjempefort som du ser, og analyserer dataene, bildene, lager kart, men også statistikk. For veldig ofte er det statistikken man er interessert i først og fremst, hvor mange mennesker bor i dette området. Og så sender vi den informasjonen ut tilbake til felt, men også samtidig til hovedkvarter rundt omkring, slik at man får et totalbilde. Alle aktørene får det samme totalbildet av situasjonen veldig raskt. Så bare et par eksempler på dette. Jeg håper dere kan se det. De områdene som du ser i rødt, dette er fra en flom i Vietnam i fjor. De røde områdene det er da flomvann. Og hvis du ser nede på kartet, så ser du også en del tabeller statistikk. Og det kan man nettopp gjøre veldig raskt. Kan man få faktabasert informasjon om for eksempel hvor stor del av et område, av en administrativ enhet, ligger under vann. Og feedbacken fra dette er veldig positiv, fordi at dette er informasjon som blir veldig raskt tilgjengelig. Dette er et eksempel fra et jordskred i Uganda, og i fjor. Det brune streken som du ser her, det er der jordskredet gikk nedover fjellsida, og beklageligvis tok med seg mange hus nedover der. Men igjen kan vi få objektiv informasjon ut til myndighetene, for det er jo selvfølgelig de lokale myndighetene som er på stedet og tar action først. Og igjen samarbeid med FN-kollegaer
i landet og lokale myndigheter, så får man denne informasjonen raskt ut, og det setter de en veldig stor pris på. Her er et annet eksempel fra en syklon faktisk, som kom over Djibouti. Kanskje ikke den flom og Afrikas horn er kanskje ikke det man først kobler sammen, men det skjer likevel relativt ofte. Og igjen, måten vi jobber på, det er å sammenligne et bilde som er tatt før, tidsreise, med det som vi jobber med, det man kan få veldig raskt tilgjengelig fra høyoppløselige satellitter. Så dette er bare for å illustrere, dette er et zoom selvfølgelig over en lite område, men hvordan man kan da vise hvilke områder, hvilke gater og så videre som er oversvømt. Og det som er viktig, det er at ifølge FAO, som er en FN-organisasjon, Food and Agriculture Organization i Djibouti, som også brukte den type informasjon, det er veldig viktig selvfølgelig i forbindelse med akkurat den katastrofen, men det er vel så viktig i forebyggende arbeid. Så derfor så kan man bruke den informasjonen man har analysert og har utviklet i løpet av en katastrofe. Det kan du feede tilbake igjen for å forbedre situasjonen neste gang og forebyggende arbeid. Vi jobber også mye i konfliktområder. I økende grad jobber vi i konfliktområder. Det er nok fordi at den teknologien er nå såpass solid og såpass akseptert. Når jeg begynte i FN i 1999, så jobbet jeg for flyktningorganisasjonen, og jeg var finansiert av Utenriksdepartementet gjennom noe som heter juniorekspertordningen for å se hvordan kan et satellittbilde bli brukt. Når jeg gikk rundt og banket på dørene, så var det omtrent unisont tilbakemelding at det der er bare tull. Det virker ikke. Vi har hatt folk som kom hit og selte oss rådyre satellittbilder for å finne landminer i flyktningområder. Og den type overselging av teknologi, det er klart det var skadende ganske lenge. Nå tror jeg at hele den type innstilling, det har heldigvis forandret seg. Og etter at Google Earth kom og Google Maps kom, selv om vi har hatt geoinformasjon veldig lenge, så var ikke det før den type verktøy kom på banen, at de som ikke er spesialister på kartbruk, de skjønte at kanskje dette her er ikke så dumt likevel. Kanskje vi skulle ringe UNOSAT og bruke litt mer den type informasjon, for det var noen som var her og snakket om det. Og litt om litt så klarte man å snu det. Det tok lang tid, og litt om litt så hadde vi gode eksempel på hvordan den type informasjon også kan bli brukt i konfliktsituasjoner. Dette bildet er fra Myanmar. Det var det, som det alle kjenner til, store voldshandlinger blant rohingyaene. De røde områdene er det som landsbyer som er blitt brent ned. Vi kombinerte også der analysen med det vi kaller fire detection data, som man kan få fra satellitt. Og så tok vi høyoppløselige data, satellittbilder, for å analysere hver enkelt landsby. Igjen, veldig tydelig bevis på hva det er som skjer. Og vi kan også selvfølgelig si når det skjer. Vi kan sammenligne bilder over tid. Her er et annet eksempel. Dette er Staffan de Mistura. Han gikk nylig av som FNs spesialutsending for Syria. Her kom han ut fra Sikkerhetsrådet, og det var jo litt ekstra spennende, og selvfølgelig det er en trist situasjon, men veldig givende å se at han tok ut fra innerlomma et kart og brettet ut og viste reporterne rett utenfor Sikkerhetsrådet hvordan situasjonen i Aleppo var på den tiden. For han hadde akkurat argumentert for at nå måtte det bli slutt på krigshandlingene i Aleppo. Man måtte få ut sivilbefolkningen. Og han er en stor fan av det vi gjør. Vi har støttet veldig mye hans kontor. Og igjen, nettopp dette med objektiv informasjon blir kjempeviktig. Slik så originalkartet ut. Og som man kan se nede til høyre, så kan man også følge situasjonen over tid. Igjen, i begynnelsen så var det relativt lite skade, men det tok seg dessverre veldig raskt opp, og det ble veldig stor skade i Øst-Aleppo. Og selvfølgelig den type informasjon, den type sånn heatmap, dette er for et heatmap på å se på bygninger som er ødelagt. Så kan man også kalle deler av byen som da ikke er blitt ødelagt, og det er selvfølgelig også med hvem kontrollerer hvilke områder av byen. Igjen faktabasert informasjon.
Skal vise en liten video også fra Jordan, men i forbindelse med Syria-situasjonen. Skal vi se. Virker det ikke? We're using the imagery that UNICEF is providing in the context of the Syria crisis, where we're seeing scores of villages engulfed with conflict in southern Syria, which is resulting in hundreds of thousands of people fleeing towards Jordan. We're also using it to map out the refugee camps in Jordan. We've been seeing the progression of the Zartri camp over several months. And we're able to use the analysis which was provided by UNICEF to describe how many new tents have been set up just in the last month. We're able to have a calculation of how much land was still available to construct additional tented sites. So it's extremely useful to receive this type of service from UNICEF, not only the satellite imagery, but the analysis, whether it be from the planning process to the response to the evaluation. Satellite imagery is indispensable and will become the norm rather than the exception. Og spesielt det han sier på slutten der, at satellittbildet det blir nå normen og ikke unntaket. Det forteller litt om hva verdi man i den type konfliktsituasjoner legger i satellittbildet. Som du så var det en veldig stor leir. Zaatari-leirene ble faktisk Jordans 4. største by i løpet av noen måneder, og det var bare flyktninger der. Og vi analyserte den leiren over 20 ganger manuelt. Og det var over 60 000 telt i den byen. Og så det også sånn at for hvert nytt bilde man tar, for vi ble bedt om å hver veke komme med et oppdatert bilde, så det ikke sånn at du kan bare legge til de siste teltene som kommet. Fordi at folk flytter på seg innad i leiren, så man måtte reanalysere hele leiren 20 ganger. Og det var en jobb som gjorde at veldig mange skulle svært ønske at det kunne bli gjort automatisk. Så dette var for noen år tilbake, og nå jobber vi sammen med UN Global Pulse for å se hvordan vi kan bruke maskinlæring på den type ting. Kan du starte videoen? Sånn ja, flott, takk. Så nå jobber vi da med samarbeidspartnere, og vi har jo enormt mye det vi kaller treningsdata som vi kan feede inn i algoritmene for å gjøre dette automatisk. Og klart, hvis man kan gjøre det automatisk, så det en kjempefordel, for det kan gjøres veldig raskt og veldig effektivt. Dessverre så ikke vi helt der på, hva skal jeg si, på resultatene enda. Det ikke like gode som manuell analyse, men det blir bedre og bedre selvfølgelig. Så, og nettopp derfor så jeg veldig interessert i å lære også fra folk her hvordan man kan forbedre den type analyser. Jeg nevnte også litt forebyggende arbeid og hva vi gjør innen klima. Vi har et nytt prosjekt som heter Common Sensing. Der jobber vi med Commonwealth Secretariat, og vi bruker remote sensing, så da kan du jo selv tenke deg hvordan det navnet blir til. Men vi jobber, det et prosjekt som finansiert av den engelske romfartsorganisasjonen, og vi jobber her med 3 land. Fiji, Vanuatu og Solomonøyene. Akkurat tilbake igjen for 2 uker siden fra Vanuatu og Solomonøyene, og det veldig stort behov for å kunne adaptere seg til klimaendringene. Fordi skjer det skjer i dag. I dag i Solomonøyene så det folk som må flytte fra øyene langt ute til nærmere til de større øyene, fordi at det der de har bodd i generasjon. De kan ikke bo der mer. Da trenger man geografiske data for å finne ut hvor bør de være. Man trenger også geografiske data for å finne ut hva type jordbruk skal man ha der i fremtiden. I prosjektet jobber vi også sammen med et norsk selskap som heter Sensonomic. De en partner. Og vi jobber med andre partnere, og spesielt med myndighetene i disse 3 landene. Slik at det å kunne bruke GIS, geodata, i forbindelse med å være bedre rustet opp mot klimaendringene for de landene som det faktisk skjer nå, det kjempeviktig. Dette også et prosjekt der vi skal plassere hva skal jeg si, funksjonærer som skal sitte sammen med myndighetene, GIS-eksperter skal sitte sammen med myndighetene og se hvordan
designer man en prosess der den informasjonen faktisk blir brukt. For i veldig mange tilfeller så blir den type prosjekt, det er 2-3 års prosjekt, det har en fin database, et fint kart og så videre, og så er prosjektet ferdig, og så står myndighetene der, og vet ikke om hvordan de skal starte programmet, eller langt mindre hvor dataene er lagret, hvis de i hele tatt er levert tilbake igjen til myndighetene, eller er blitt lagt igjen til hos myndighetene. Så det er veldig viktig å tenke langsiktig i den sammenheng. Derfor så skal vi jobbe tett med myndighetene, vi skal lære de opp slik at de kan bruke den type informasjon, dataene, tjenestene vi utvikler, og i fremtiden. Så hvis det er noen som liker kombinasjonen av GIS og tropiske øyer i Stillehavet, så er det bare å ta kontakt. Når det gjelder innovasjon, så ser vi også på bruk av type dashboard i forbindelse med naturkatastrofer spesielt. Og her jobber vi også med et norsk selskap som heter Answer Technologies, der vi har utviklet en app som heter UN Assign, og man kan få bilder som blir sendt over områder med veldig lav båndbredde, rett inn på serveren og på CERN. Vi kombinerer det med vår satellittbildeanalyse, og kan få hele tiden oppdatert informasjon om situasjonen på bakken, hvor mange bygninger som er helt ødelagt, og så videre, og så videre. Så igjen, den type ting er viktig for oss å være oppdatert på. Det ble nevnt virtual reality her. Det synes jeg er kjempespennende område. Vi har begynt å sette litt grann på det. Det vi også ser for oss, det er at vi har også, som jeg nevner, vi jobber med innovasjonslaben i New York. Og veldig mange, spesielt innen FN-systemet, veldig mange mennesker, de klarer ikke lese et kart. For de så er det helt det er bare uaktuelt å prøve å forstå hva det kartet viser. Så derfor så er den type måte å formidle situasjoner på, det har veldig stort potensial. Så vi ser nå på hvordan kan vi ta våre data, terrengmodeller, satellittanalyser og bilder før og etter. Hvordan kan man få folk til å forstå hvordan det faktisk ser ut i felt uten at de er der? Igjen, det vil aldri ta vekk det arbeidet som faktisk skjer i felt, men det kan gjøre det mer effektivt og bedre forståelig for de som sitter og bevilger pengene. Starter du den nå, er du snill? Takk. Her er det et samarbeidsprosjekt vi har med et selskap som heter ICONEM. Vi jobber mye med kulturminne, med verdensarv og beskyttelse av verdensarv i konfliktsituasjoner. Og igjen, samme problemet der, veldig mange forstår ikke satellittbilder. Så hvordan kan du formidle dette her ved bruk av teknologi? Dette er da augmented reality, og ved hjelp av en gratis app og en print ut av i dette tilfellet et dronebilde, så kan man da bruke den teknologi for å formidle hva det er som faktisk hvordan situasjonen er. Man kan ha skadeanalyser, men man kan også få et mye bedre forståelse av omfanget, og i dette tilfellet Citadellet i Aleppo, skadene som har skjedd for Citadellet, men også planlegge rekonstruksjonen og så videre, sammen med spesialister selvfølgelig. Så det var det jeg hadde. Tusen takk for oppmerksomheten, og igjen tusen takk til Geodata for at jeg fikk presentere her i dag. Sett stor pris på det. Takk.